Hei! I dag sitter jeg i markedshagen min. Jeg vil avmytifisere at det ikke går an å så gulrøtter direkte i kompost. For se her. Fantastisk fin avling gulrøtter, som er ikke krokete i hele tatt. Selvfølgelig får en jo noen krokete gulrøtter her også, men dette her er da et kjempefint resultat. Dette her ble sådd så sent som 25. juni. Da laget jeg bare ei, det var jo bare plen her på denne her åkerlappen som vi sitter på her. Da har jeg lagt bare papp på bakken, og så la jeg to renner med gressklipp, og så fylte jeg den renner med kompost som jeg har fått fra gjenvinningsstasjonen, som er laget på kommunens grøntavfall. Og så sådde jeg bare gulrotfrøa direkte i det. Og bare se hvor fantastisk fine de har blitt på de få månedene. Nå er dette her en sommergulrot. Sorten heter Milan. Og den er altså bare som en gourmet-sak å regne. Helt fantastisk søt og god sommergulrot. Og de vokser fortere. De blir tidligere ferdige da, på rundt 3 måneder. Tar de fra sådd. Så det er kjempefin grønnsak. Og så litt i juni, men også en bit inn i juli. Om du får, skal si, bare sånne her da, så er jo det likevel masse mat, og det er jo de minste gulrøtterne som smaker aller best. Så absolutt verdt å gå ut med gulrotfrøene sine midt på sommeren. Takk for at du sett på i dag. På gjensyn!